oppe på Melbu i Hassel. Her har vi en klubb som heter Mil. Den er tuftet på dugnad og trivsel, og på innsats der er det ingen tvil. Vi kjemper og spiller for hverandre, og lagånd er det viktigste vi har. Min fotball, det er jo det beste, og hele klubben, den er veldig klar. For i min fotball, der står vi sammen, det er klubben i hjertet vårt. Med mot og med innsats i grunnen, skal vi skape noe stort og noe flott. På banen for å vinne, vi skal kjempe så godt vi bare kan. Det lyser av samhold og vilje, og vi står samlet i krigen alle mann. For i min fotball, der står vi sammen, det er klubben i hjertet vårt. Med mot og med innsats i grunnen, skal vi skape noe stort og noe flott. Ja! Når vi er klar for kamp, og motstånden er kjemperedd og knuser som en svamp. Og plutselig er Mil i gang, og Nora vinden flår. Mil høres ut som Thor med hammeren slår. Fair play er viktig for klubben, det vil vi vise til alle andre lag. Fotball skal være et glansbilde, for det skal alle sammen slå et slag. For i min fotball, der står vi sammen, det er klubben i hjertet vårt. Med mot og med innsats i grunnen, skal vi skape noe stort og noe flott. For i min fotball, der står vi sammen, det er klubben i hjertet vårt. Med mot og med innsats i grunnen, skal vi skape noe stort og noe flott.